Så velkommen til femte forelesning i web og media. Jeg kommer til slutt å komme ut av tellingen, men jeg tror det er femte nå. Så i dag så skal vi prate om noe som jeg tidligere tenkte at nei, det trenger vi ikke ta med, men så har jeg etterpå funnet ut at jo, dere må lære litt HTML. Det er ikke spesielt vanskelig, og det er ingen grunn til at det skal holdes hemmelig for dere. Så det skal vi lære oss, litt grann HTML og litt grann CSS, eller Stilark. Men før vi gjør det, så tenkte jeg at skal vi bare prøve å få Drupal på norsk? Hadde det vært gøy? Ja, vi prøver det. Så da har Drupal en modul som gjør at den kan hente ned oppdaterte oversettelser hele tiden. Så du må huske på at hele Drupal det er skrevet av frivillige, og så er det da noen frivillige som sitter og oversetter det her. Som gjør mer eller mindre bra jobb selvfølgelig, og det er lov til å bidra hvis dere har lyst. Men for å få de siste oversettelsene, så er det altså en modul som gjør det hele automatisk for dere. Og den modulen heter Localization Update. Så den kan dere installere. Jeg bruker Drush til å gjøre det nå, sånn så det går litt fortere. Så jeg tar bare med meg det navnet der. Så nå bruker jeg Drush til å laste den ned. Dere gjør altså det der ved den vanlige webgrensesnittet. Og så slår jeg den på. Og da vil dere oppdage også når dere bruker webgrensesnittet at den vil aktivere modulen som heter Local. Som altså gir dere innstillinger for forskjellige språk og så videre. Så den kommer den her til å mase om. Ser dere det? At det står den jeg ba om pluss local, eller lokale. Så det vi gjør nå er at vi setter opp støtte for flere språk, og så må vi aktivere de språkene vi vil ha. Om det er bokmål, nynorsk, samisk, fransk, spansk, tysk og så videre. Så der er vi. Så på configuration så har dere hele tiden hatt regional and language. Så nå som vi har slått på den her lokale modulen, så har det kommet flere valg under her. Og vi ser at det eneste språket vi har, det er engelsk. Men da er det bare å legge til. Add language. Og så må vi huske på å velge riktig norsk. Det er enten norsk bokmål eller norsk nynorsk. Bokmål er litt grann mer oversatt, men nynorsk er ikke langt bak. Nynorskfolket er vanligvis veldig aktive oversettere. Så det er opp til dere. Og det som dere ser nå, det er at da begynner den å laste ned språket automatisk. Dere trenger ikke gjøre noe, den bare installerer det. Og hvis alle sammen gjør det der samtidig, så er det også en ting som går litt tregt. Det går litt tregt bare når jeg holder på alene, mer eller mindre alene. Men det blir ferdig altså. Og den største filen er den som du henger på nå, for det er selve oversettelsen av Drupal. Og det er en sånn 6-7000 setninger som er oversatt. Så det den faktisk gjør er å laste ned en oversettelse for hver enkelt modul som dere har. Det er noe jeg skal fortelle en god vits eller et eller annet, men det blir vel med den vanlige tørrpratinga. Det som er da, at du kan velge å kjøre Drupal bare på norsk, eller du kan velge å kjøre Drupal på flere språk. Og da kan du gjøre det på to måter. Du kan ha flere språk på grensesnittet på administrasjonssida, eller du kan ha flere språk på det som er synlig for de besøkende. Og da kan det også være sånn at du kan ha forskjellige måter å velge språk på. Du kan ha det knyttet til domenenavn, at du har språkvelgeren i domenenavnet. Du kan ha det i stien, eller du kan ha det som en cookie som er lagret lokalt på den besøkende sin maskin. Så fleksibiliteten her er veldig høy. Og der var vi ferdiget. Takk.
Så hvis vi først skal ha det på norsk, så foretrekker jeg å ha det som default. Så da setter vi som standard der borte. Lagre. Oi, wow, ser dere? Det er norsk. Så dere ser kontroll, altså menyen her oppe har blitt norsk, alt mulig annet har blitt norsk. Hvis du går på forsida etter hvert nå, så ser dere at det står nå skrevet av i stedet for submitted by. Så det meste skal være oversatt. Det kan være noen små hull her og der, men det er veldig, veldig bra oversatt. Sånn dekninga da. Når du installerer andre moduler, så vil du oversatt oppleve at de ikke er så godt oversatt. Men selve kjernen av Drupal er godt oversatt. Og da ser du at tingene her oppe, de heter jo andre ting. Nå heter det utseendemal i stedet for appearance, og ja, struktur og structure, det klarer vi. Men poenget mitt er at hvis dere begynner å google nå, så er det litt vanskeligere å finne frem. Og hvis dere sitter fast og har behov for å google, så kan dere gå til dere selv. Og så tror jeg at hvis jeg ikke har endret noe, så skal du få lov til å sette ditt eget språk. Skal vi se? Her nede, så kan du for din egen bruker si at akkurat nå så skal jeg ha engelsk. Og da vil menyen og alt sammen vises som engelsk, og så kan dere finne hvilke ord dere skal google etter, og så kan dere bytte tilbake til norsk etterpå hvis dere vil. Her oppe på min bruker. Og det er litt greit, for av og til så kjører man seg grundig fast, og så er det da, hva skal man si, 1000 norske Drupal-brukere, og 1 million engelske. Da skjønner dere det at det er litt lettere å få hjelp på engelsk. Ja. Greit, da har vi det på norsk, så kan dere nå velge. Og det, ja, det er et stort kapittel det her med å få alt på de forskjellige språkene. Så det vi skulle prate om i dag, etter den lille digresjonen der, det var HTML og CSS. Så alle de her standardene som slutter på ML står for Markup Language. Så HT, det betyr bare hypertext, altså tekst som er ment til å lenkes sammen, var opprinnelig ideen. Og det er jo det nettet er. Det er bare en samling av sider som er lenket sammen. Men et Markup Language, det er rett og slett en måte å markere meningen av teksten. Og det her er faktisk utrolig viktig. Vi bruker markeringsspråk til å angi hva som er meningen med teksten. Eller semantikken, hvis dere har lyst til å bruke litt fine ord. De av dere som er flinke til å bruke Word, dere gjør allerede det her. Dere har en overskrift, og så sier dere at det skal være heading 1, eller title 1, eller et eller annet. Dere sier ikke at den skal være størrelse 16, bold og i rød. Men så er det noen av dere som ikke har lært dere å bruke Word, så da får dere gå tilbake og gjøre det. Men poenget er at vi skal fortelle meningen av teksten, for det at det er det datamaskinen forholder seg til. Og så kan vi bruke CSS, eller stilark på norsk, til å fortelle hvordan det skal se ut. Men de to tingene er det faktisk veldig viktig å skille fra hverandre. For det gjør at man etter hvert da kan bruke de her dataene, og datamaskinen blir mye mer fornøyd. Og så blir vi mennesker også mer fornøyd, fordi at det er lettere å endre på ting etterpå. Så CSS, det står for Cascading Style Sheet. Så det vi oversetter på norsk, det er den siste biten, Style Sheet bare. Så i dag så skal vi gå veldig kort igjennom HTML og CSS, og så skal vi gjøre en del eksempler. Og det dere skal gjøre i nåblikk, det er rett og slett å bli litt skittende på fingrene, sånn som dere har prøvd det her. I pensum så er det et HTML-kurs på norsk. Det er jo litt deilig å lese ting på norsk også. Det er cirka sånn 10-12 år gammelt. Men det som er fint er jo at standarden er enda eldre. Så det er fortsatt like relevant på de grunnleggende tingene.
Selvfølgelig, hvis dere har lyst til å lese dere opp på det som kalles HTML5 og støtte for JavaScript og lagring lokalt og alt det her, så er ikke det der en god referanse. Men akkurat på hvordan du strukturerer et HTML-dokument, så er den der kurset helt supert. Og så har vi en introduksjon til CSS, som også er på norsk. Og den er helt greit å bare lese gjennom, men der er det typisk sånn at du slår opp i referanser som jeg skal videre lenker til etter hvert. I tillegg så har jeg en del bokmerker som jeg før hadde på Delicious, som jeg nå har på Digo. Skal vi se om jeg klarte det, de kom her, ja. Unnskyld. Og da ser dere at jeg har lenka til en referanse her, og så er det noen som liker å bruke V3-skult. Så dette er rett og slett bare en samling med bokmerker. Okay. Ting som dere kan se på hvis dere vil lære mer. Og så er det noen verktøy som vi kommer tilbake til. Og det samme for stilark. Så det er masse å ta tak i her, men ta og begynn med de to norske referansene og les gjennom de. Det tar ikke lang tid. Men kanskje dere lærer faktisk nok i løpet av forelesningen. HTML er, man lærer det på en time, faktisk. Så sånn ser en side ut. Er det sånn at jeg skal dempe lyset? Kanskje. Håper jeg vil lære en større. Kanskje det er den. Nå vil jeg stemme, vil det være sånn? Eller sånn? Det er i hvert fall ikke snakk om å lage slidene med bedre kontrast. Det går ikke an. Så sånn ser HTML ut. Og du ser at et sånt markeringsspråk, det starter med en start-tag og en slutt-tag. Og de har samme tekst, bare at den som slutter, den har en skråstrek for å markere det. Så du starter der oppe og sier fra at det her du holder på med, det er faktisk HTML. Du starter der, og der slutter du. Og det her er et minimalt HTML-dokument. Og sånt dokument er delt i to deler. Det er delt i et hode, eller head på engelsk. Og i det hodet så har du egentlig det som vi kaller metadata. Informasjon om dokumentet ditt. Kanskje hvem som har skrevet det, hva som er tittelen på det, hva slags språk det er, og så videre. All slags type metadata. Ting som egentlig ikke vises, altså. Og den andre biten, det er det som er body, og det er det som vises. Så vi ser det enkle dokumentet mitt her, det har et head som starter der, og som slutter der nede. Og så kommer den første, på en måte, vanlige tingen. Unnskyld. Der var vi. Som sier at tittelen på den siden her er sidetittel, rett og slett. Så jeg har sagt at det ordet i midten der, det er tittelen på siden. Og det sier jeg rett og slett ved at jeg setter den taggen foran og avsluttende taggen bak. Og that's it. Du sier fra hva teksten er. Så du skriver et eller annet, en setning eller et ord, og så sier du fra hva er det her. Og det der var en titel. Hvis jeg går ned i selve kroppen, det som faktisk da vises på nettsiden, så har jeg H1, og det står da for heading 1, altså en overskrift på nivå 1, som er sidetitel. Jeg tenkte, jeg skal bare kopiere det der nå. Det klarte jeg selvfølgelig ikke. Prøv nå da. Begynner dere å se, skal vi ta et par ganger til. Greit. Jeg tenkte vi bare skulle vise deg fort i nettleseren, så vi tar og lagrer det på skrivebordet for eksempel. Bare som test HTML. Og da ser du at Notepad++, den er litt snill, den oppdager at det er HTML, så den taggene dine, de er markert,
og det som er tekst for litt annen farge og sånn. Og så kan du gå på skrivebordet ditt, og et eller annet sted så ligger den du lagde nettopp. Der ligger den. Og den kan du klikke på. Og da vises den. Og nå er vi full screen, så vi kan gjøre sånn. Da ser vi at i tekstfeltet på siden vår, så står det bare sidetittel. Og den metadataene våre, det dukker opp der oppe. Så bare for å illustrere det, så skal vi gå tilbake til Notepad, og så skal vi hive på en head der, bare foran, og body her. Så saver vi, så kan vi gå tilbake her og laste på nytt. Så ser vi hvor de dukker opp, ikke sant? Her er body-biten, og der oppe er head-biten. Og nå må dere ikke tolke det sånn at head betyr at det dukker opp her oppe. Det er bare at nettleseren velger å vise litt av metadataene der oppe. Men det her om språk og sånne ting, det dukker ikke opp der. Så hvis jeg nå skal skrive noe mer på siden vår, så kan jeg jo skrive ja, mitt navn er Hans. Jeg vil ta med en stor H og en punktum også. Lagre. Så i utgangspunktet så skriver vi jo bare, og det er jo det dere har gjort i Drupal. Dere, når dere hadde den tomme tekstboksen, så skrev dere jo bare inni før dere fikk skriveprogram, og så dukket det opp. Men det som da er problemet, det er det vi har gjort feil nå, det er at vi har ikke fortalt hva den setningen der er. Vi har ikke gitt noen mening til den. Er det en overskrift? Er det en viktig setning? Er det bare et avsnitt? Er det en del av en liste? Er det stien til et bilde? Og det er det som er poenget. Alt vi skriver skal vi tagge for å telle hva det er. Og det der er bare en setning. Eller en paragraf, som vi sier paragraph på engelsk. Og nå vil dere oppdage at når jeg går tilbake, så ser det nok helt likt ut. Ja, og det er fordi at nettleseren valgte å gjette at vi sa at det var et avsnitt. Jeg skal komme tilbake mer til det testdokumentet mitt her, men sånn fungerer det. All tekst vi produserer må merkes fordi at det er et eller annet. Enkelt og greit. Så det vi skal lære, det er de få taggene eller elementene som brukes. Ja, jeg skal ta den der. Så skal jeg ta opp en nettleser til. Vi får ha denne flotte testsiden vår her. Den kan være kjekk å ha den etter hvert. Her har vi en sånn minimal side, som sagt. Og det dere så var at jeg kunne ta og lage en sånn fil, som jeg bare sa punktum HTML på. Så ville både operativsystemet og nettleseren tolke det som HTML. Men hvis vi har lyst til å leke med det her, uten å lage en fil selv, så finnes det to verktøy som vi bare kan bruke på nett. Og vi kan teste det samme på nett, og det skal jeg gjøre bare for å vise dere. Det finnes mange da, for å si det sånn, men de der to er ganske bra. JS Fiddle, som står for JavaScript Fiddle, hvor det betyr at du kan fiddle rundt, tulle rundt. Og så har du CSS Desk. Så jeg lurer på om vi skal prøve den der JS Fiddle først. Så her er det fire vinduer. Det første her oppe er HTML som du skriver inn. Så kan du skrive stilark her borte. Og hvis du har lyst til å gå helt banana, så kan du skrive JavaScript. Som sagt, det hopper vi over i det kurset her, men det er lov for de som har lyst. Resultatet kommer her nede. Så da kan vi nok en gang skrive H1. Hei. Jeg vet at det er litt lite for dere. Det er ikke så nøye hva vi skriver. Run. Så poenget er at her har dere et verktøy som gjør alt sammen på ett sted,
Og du får resultatet der nede. Utrolig enkelt. Her kan dere virkelig prøve dere frem. Men det å lagre et dokument på skrivebordet og åpne det i nettleseren, sånn som jeg gjorde her, og trykke oppdater, den enkleste måten å oppdatere er F5. Det er ikke så vanskelig det heller. Men for meg så er det ikke så viktig hva dere leker med. Men før dere gjør obliggen, så må dere begynne å leke litt i alle fall. Men det er klart, det er utrolig sytaløst hvor du bare kan leke deg litt her. Ja. I tillegg til det der, så kan du faktisk leke deg med eksisterende nettsider. Du kan faktisk ta en nettside og leke med den lokalt og endre ting. Så det her er jo den siden som er et dokument som ligger lokalt. Hvis jeg trykker F12, så dukker det opp noe forvirrende her nede. F12, da får du opp utviklerverktøyet i Chrome, og du får vel opp utviklerverktøyet i Explorer, og utviklerverktøyet i Firefox, selv om der anbefaler jeg Firebug. Men det som er artig, det er at nå får du frem for det første kildekoden her nede. Det er den samme koden som du så i, som du selv skrev. Du kan navigere frem og tilbake her og se hvor er det hen. Og ja, det er den, og det er den. Men det er klart, det her er jo ikke så nyttig når det er et sånn bitte lite dokument, for da klarer vi å finne det frem. Men vi kan leke oss med en litt større, styggere side. Altså ikke nødvendigvis styggere i utseende, men i innhold. I mengde, vet jeg. Hvis du nå hadde lyst til å finne ut hvordan er det her skrevet, da kan du trykke på det spørsmåls, det forstørrelsesglasset. Og så kan du gå dit. Så kan du klikke på den. Og da vil ta i vinduet her hoppe til den sted hvor det er skrevet. Og nå har jeg litt liten oppløsning, så det er nesten litt vanskelig å se hva som er her, men det er nå i hvert fall den biten. Og hvis du nå har lyst til å endre på den teksten der bare for moros skyld, så kan du faktisk høyreklikke og si edit på den her. Og så kan du skal putte inn ridder foran da, siden han har blitt det. Og da ser dere når vi klikker utenfor her at det ble oppdatert her på siden. Så poenget er at du kan ta en eksisterende side og finne ut hvordan er det lagd, og du kan testendre ting på det her. Du kan slå av fargen, så dere at ser dere forskjellen på nyheter fra Molde her borte. Her borte er nemlig stilarket tatt på. Du kan deaktivere fargen, eller hvis du har lyst, så kan du bytte den til rød. Poenget er at med de her verktøyene her, så kan dere teste alt mulig rart. Så om dere bruker, leker dere med en eksisterende side, om dere bruker verktøy som JS-fil, eller om dere bruker en fil som dere har på skrivebordet, det er selvfølgelig helt uinteressant for meg. Men poenget er at det er mange måter dere kan leke med det her på. Og sammen når ting ikke virker, så er det ofte sånn at når jeg skal løse problemet, så bruker jeg de verktøyene her, og så finner jeg det ut relativt fort. La vi se. Vi har delt opp de her HTML-elementene i forskjellige grupper. Og det er for å gjøre det lettere for dere å finne frem. Så det ene er struktur. Og det er rett og slett overskrifter. Og da har HTML bare 6 nivå. Bare, sier jeg. Det er ikke ofte du lager et dokument som har mer enn 6 forskjellige nivå. Så det går fra H1 til H6. Du har skal vi se? Nei, vi trenger ikke gå dit. Du har P for avsnitt. Du har en div for å lage en gruppe som er en blokk. Så har du span for å lage en gruppe som ikke er en blokk. Og så har du break, kanskje, som du kan anta å være struktur. Her er hele lista nedover.
og en HR. Så kan du gå inn på de her hvis du har lyst. Og da er det sånn at alle de lenkene nedover her er på den måten, og du kan gå inn på en enkel ting. Så hvis jeg går på, ja, vi går på lister da, så kan du gå inn på en unordered list. Og da ser du at den skrives sånn, så står det bla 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 nedover her, og så står det eksempler. Ok? Det står alltid eksempler på slutten hvordan det er gjort. Så det er både teknisk korrekt og eksempler for dere. Derfor har ikke jeg tenkt til å gå igjennom hver enkelt her. Det er faktisk en forelesning hvor dere må ta presentasjonen og klikke igjennom. Og hvis dere skal gjøre det, så er det av og til enklere at dere går til denne type visning i stedet for hvor dere slipper at den er en sånn slide-visning. Og det gjør dere her nede ved å trykke på denne øen, eller hva det er. Ok? Da bytter du over til helt vanlig, ordinær visning. Så det er ikke mye å kunne. Så det vi må kunne, det er P. Vi må kunne H1 til H6. Vi må klare å lage lister og tabeller. Vi må klare å sette inn bilder. Så det må vi gjøre nå da, i full fart, kanskje. Men vi skal ikke bruke noe tid på skjema, det som kalles forms. Og det er fordi at for å få de til å virke, så må du faktisk kunne programmere andre ting i tillegg. Men hvis de første seks der, de skal vi kunne. Og lenker, det er rett frem, så det har vi ikke noe lenke til. Jeg skal vise noen eksempler i full fart etterpå. Så CSS, det er det som forteller hvordan ting skal se ut. Det er derfor det heter stilark. Hvordan skal stilen være? Og vi skal ikke bruke så mye tid på den C-en der som står for Cascade, men det betyr mest at du kan ha masse forskjellige stilark som kontrollerer hvordan ting ser ut, og så overstyrer de hverandre. Så hvis du ikke sier noe som helst på nettsiden din om stilark, da er det nettleseren sitt stilark som brukes. Hvis siden har sitt eget stilark, så vil det overstyre nettleseren sitt. Hvis du da i tillegg definerer ditt eget oppå det igjen, så vil det overstyre nettsiden igjen. Så poenget er at det er et hierarki som gjør at du kan styre det veldig fint og flott. Så hvordan beskriver vi hvordan ting skal se ut? Det gjør vi ved regelsett. Og det er rett og slett sånn som det der. Du, først har du en selektor, altså en som du gjør et utvalg med. Og den enkleste måten å gjøre et utvalg med er å bruke navnet på det elementet. Så overskrift 1, den husker vi at hadde H1. Så hvis jeg har lyst til å fortelle hvordan H1 skal se ut, så gjør jeg det på den måten som ser her. At jeg sier fra at utvalget mitt er H1, så kommer det bare en gruppe, og så kommer alle reglene som gjelder. Så den regelen her, den betyr vel at fargen skal være rød, tror jeg, og at den skal være feit skrift, sannsynligvis. Så det som er vanskelig da, av og til i CSS, det er den her selektoren, for den kan du bruke på mange måter. Det å sette egenskapene, det ser du at det er ganske rett frem. Du har et ord, for eksempel farge, og så har du en verdi. Og den der koden der, den går det an å slå på nettet for eksempel hvis det er vanskelig. Eller så kan man faktisk bare skrive red, for det er en del forhåndsdefinerte farger. Og det her kan vi finne masse hjelp til. Så det vi skal bruke litt tid på etterpå, det er den der selektoren. De valgene inni her, de må dere lese om selv. Og det som vi er opptatt av, det er hovedsakelig de tingene her. Det ene er boksen. Og da vil dere, hvis dere googler litt, så vil dere høre om noe som heter en boksmodell. Og det betyr rett og slett at alt innhold på en side ligger i en boks. Og rundt boksen, så skal vi gå og se på en sånn boks. Det kan vi gjøre. Jeg scroller til bunnen for å se eksempelet.
Her har vi en klassisk boks. I midten her, helt innerst, der er selve teksten din, eller bildet ditt, eller hva du har. Rundt den boksen så har du padding, altså luft. Og så er det av og til at du har lyst til å ha en board rundt for at det skal være fint. En svart linje eller et eller annet som har en bredde. Og helt utenfor der igjen så har du en marg som forteller hvor lang avstand det skal være til neste element. Hvis du skal finne ut hvor stor denne boksen da blir, så må du faktisk rett og slett ta og legge sammen hele her. Fra marg, board, padding, og så innholdet ditt. Og jeg nevner det her bare for at dere skal vite om det. Fordi at av og til så vil dere da for eksempel si at noe skal være 300 piksler bredt. Dere har en tabell, og så sier du at den skal være 300 piksler bredt. Og så oppdager du at ja, men den tar jo masse mer plass. Den får jo ikke plass. F foregår. Og da er poenget at da kommer paddingen og eventuelt borden som du har rundt, og margen kommer i tillegg. Så vær klar over det at det er derfor hvis dere driver og regner, og liksom det skal gå opp, og så gikk det ikke opp allikevel, da er det denne boksmodellen som dere har glemt. Og da er det jo sånn at du kan gå inn og si at margen skal være null, borden skal være null, og padding skal være null, sånn så du faktisk får bredden akkurat sånn som du vil. Men hvis du ikke gjør det, så er det fort sånn at det kommer med noe ekstra bredde der, som gjør at det ikke passer. Og veldig ofte så er det sånn at du deler opp siden din i to biter, kanskje 600 og 600 piksler, og hvis du da prøver å passe i ting inn der, og det ikke passer, så er det boksmodellen som kommer å ødelegge for dere. Så husk på at den finnes da. Åja, greit. Jeg gjorde den det, skal vi se. Sånn er det av og til, man ødelegger den siden man skulle se på. Men den gikk opp. Så boksmodellen er viktig. Ellers så kan du klikke deg inn på de forskjellige her. Listene som forteller hvordan listene skal se ut. Farge og bakgrunnsfarge. Og masse ting om hvordan teksten skal være. Og layout. Det er også litt interessant. Det forteller hvordan ting skal flyte på nettsida di. Og etter hvert så... Det er ikke sikkert dere kommer så langt at dere vil få bruk for det, men det forteller hvordan et bilde skal flyte i forhold til teksten. Dere vet i Word så kan dere si at bildet skal puttes opp på teksten, eller teksten skal flyte rundt, eller teksten skal flyte til høyre eller venstre og sånne ting. Og det samme har du da her i HTML og CSS. Det var praten for i dag, jeg skal vise litt eksempler. Men innen neste torsdag, så skal dere fortsette med oppgave 3, hvis dere fortsatt holder på med den, det gjør vel de fleste kanskje. Så er det lov til å se på oppgave 4, som handler om HTML og CSS. Men lek dere litt og les pensum og sånne ting først. Oppgave 4 så er vi kjempestrenge. Der er vi megastrenge. Og det vi er opptatt av, det er at dere skal ha fått med dere at vi skal skille innholdet fra presentasjonen. Så HTML-koden skal bare gi strukturen, at det er en overskrift, at det er et avsnitt, at det er en liste. Og så skal hvordan det ser ut være del av stilarket, eller av CSS-koden. Og det er vi kjempestrenge på. Og nå skal jeg vise noen eksempler, da, så det blir litt klarere. Greit. Oppgaven ligger ute på siden. Nå kunne jeg holdt på med denne fiddelen her, men det gjør jeg ikke. Skal vi ta... Neida. Vi kan gå ut og ta utgangspunkt i denne filen som vi hadde i sted. I oppgave 4 så får dere en tom sånn fil av meg, som er forhåndsoppsatt, sånn at dere slipper å skrive det som jeg skriver akkurat nå. Men dere ser at i hodet her nå, så la jeg til et nytt element som heter style. Og der putter jeg... Dette gjør vi egentlig bare for obliggen. Vanligvis så putter du det i en egen fil. I enda en fil, men for å gjøre det enkelt for oss, så putter vi det altså i selve HTML-fila. Men vi putter det før vi kommer til kroppen. Og...
Inni her, der altså, så skriver vi CSS-koden vår. Her nede i bodyen, så skriver vi HTML. Så nede i bodyen så skal det ikke stå noe som helst som forteller hvordan ting skal se ut. Det skal bare være mening. Det er en liste, det er et bilde, det er et avsnitt. Ikke at det er et avsnitt som har blå bakgrunnsfarge. Er dere med? Så vi skiller mellom mening og hvordan det presenteres. Så da skal vi først gi litt grann, nå har vi, skal vi lage en liste da i full fart. Det er to typer lister, UL og OL. U står for unordered. Dere trenger ikke skrive den her, dere kan gå på de her lenkene i forelesningen, så bare ta dem med rom, men hør etter i alle fall. Det er UL og OL som står for unordered list og ordered list. Så en ordered list, den er nummerert, en unordered list, den har bare punkter nedover. Så nå har vi laget lista, men lista må jo ha litt innhold. Og det er et list item. L-I. Så de forkortelsene gir mening, ok? Du skriver ikke list item, men du tar forbokstaven på det, L-I. Så avslutter du det. Og så må du ha noe innhold der. Så for å gjøre det helt tydelig, så skriver man gjerne punkt 1 da, i sånne demonstrasjoner. Og så har vi punkt 2 i tillegg. Og så skal jeg, bare for moros skyld, se om denne er så god som jeg tror. Ser dere hvis jeg skrev feil? At den lot være å utheve... Jeg bare gjør sånn. Ser dere at den markeringen med sånn blått forsvant? Så et godt skriveprogram, den gjør det for dere. At de som jeg har skrevet riktig på her, de er i en sånn blåfarge. Der hvor jeg har skrevet et element som ikke finnes, de er i vanlig svart, for de er ikke gjenkjent. Så gode skriveprogram, de hjelper dere. De kan også fylle ut ting på forhånd og så videre. Vi skal ikke ha så avanserte ting. Punkt 3. Skal vi se hvordan dette ble senest ut? Det skal vi selvfølgelig. Det var et veldig retorisk spørsmål. Sånn ser det ut. Skal vi... Så vi har en titel, vi har et avsnitt, og vi har en liste. Vi kan lage en tabell. Så da starter vi en tabell. Og så avslutter vi en tabell. Så starter vi en rad. Og så avslutter vi en rad. Table row. Ok? Og så kommer det som da er irriterende. At table cell, altså en celle i den rada, det er dessverre TD. Jeg skulle virkelig, virkelig ønske at det var TC, sånn at jeg kunne si at det her var 100% logisk. Men det er altså en celle. Så det her nå definerer du egentlig hvor mange kolonner du skal bortover. Så nå har jeg lyst til å ha tre kolonner. Så det der er en rad med tre kolonner. Så kopierer jeg bare den nedover for å få et par til. Det vi programmerere gjør da, for å gjøre det her litt mer lesbart, det er at vi har litt innrykk. Sånn at vi ser hva som hører sammen. Sånn. Så da ser vi at der har vi en rad, og så skal vi være litt mer logisk nå, skal vi gjøre sånn. Sånn skriver vi, men bare vær klar over at dere skal i resten av kurset fortsette å bruke skriveprogram i Drupal, ta det helt med ro, men det handler om at dere faktisk skal lære det her, og også skjønne litt hvis ting klikker. Fordi at det er mange løsninger som genererer dårlig HTML-kode, da kan dere se faktisk, ja, det der gir jo ikke mening. Det mangler et eller annet her, kan dere se, og så videre. Så her skal jeg forresten bare skrive rad 1, celle, nei, kolonne 1, kol 1, og så videre. Prikk, prikk, prikk. Prikk, prikk, prikk. Kol 3. Og så gidder vi ikke skrive så mye mer. Rad 2. Prikk, prikk, prikk. Prikk, prikk, prikk. Lagre. Og da fikk vi den. Og dere ser i utgangspunktet, så ser den jo ikke veldig fin ut, gjør den det. Det er liksom, for eksempel, vanskelig å se hvor kolonnene går og sånne ting. Så noen av dere vil nok veldig gjerne ha masse streker her, ikke sant?
for å gjøre det litt lettere å lese og sånn. Og det slår man altså på med CSS. Så du skal ikke stå sånn som det her, at du begynner å skrive noe her om... Jeg skal bare få moroskyld, nå skal vi se om det der fungerer. Border er lik 1. Sånn skal vi ikke gjøre. Okay? Jeg vet at det er lite pedagogisk, men sånn gjør vi ikke. Fordi at border er lik 1, det har ingenting med meningen til teksten å gjøre. Okay? Det har noe med hvordan det ser ut. Så det der må vi flytte opp. Så la oss gjøre det. Vi tok det bort igjen. Bekk med det. Så går vi opp her oppe. Så hvis vi nå har lyst til å fortelle noe om hvordan tabellen skal se ut, så kan vi prøve table. Det velger ut det tabellelementet, og så skriver vi det vi vil ha. Og da går det jo an å skrive border, 1 pixel, solid red. Det der kan du dele opp mye, mye mer. Men i stedet for at jeg gir dere alle tingene med T-skjær nå, så tar dere og slår opp i eksemplene etterpå som er i forelesningen, hvor alt det her er brodert ut. Og da ser dere at det vi fikk var en ramme rundt tabellen. Men det var kanskje ikke det vi hadde lyst til, var det det? Vi hadde kanskje lyst til å ha det rundt hver enkelt celle. Da kan vi celle, det var TD, ikke sant? Da sier vi at det skal gjelde for TD i stedet for. Hallo du? Og da fikk vi det rundt hver enkelt celle. Og så er det selvfølgelig noen som ser at det der er jo ikke spesielt fint, fordi at det er rundt hver enkelt celle, så det blir doble streker. Og da kan du si at de her skal slå seg sammen, for eksempel. Men det er sånn som dere kan finne ut av. Hvis jeg nå vil at det skal være også en sånn rød kant rundt alle avsnittene mine, så kunne jeg gjort sånn som det her. Jeg kunne kopiert den. Og så sier jeg at for P, så skal det også være en sånn border rundt. Ja, det er fint, ikke sant? Og da husk på at vi opererer med bokser, så den der går mye lenger bort enn der teksten din er, for den går rundt hele boksen hvor teksten din står. Sånne ting vil dere også oppdage, at det er ikke alt som er sånn som dere tror. Men det her var jo litt tungvint å ha to helt like definisjoner. Hvis man har to helt like definisjoner, så kan man gjøre sånn. Sette komma mellom de man vil at det skal gjelde for. Og det virker fortsatt. Så hvis jeg også vil ha det for H1. Ja, nå begynner det å bli vakkert. Her har vi designet på den nye hjemmesiden min. Perfekt. Der skal jeg selge til høyspidende. Ok, så nå har vi lært en ting, at denne selektoren, den kan vi bruke på mange element, og bare putte komma mellom. Så det er veldig effektivt hvis vi skulle ha like regler. Men nå skal vi ikke ha det på H1. På H1 så skal vi ha color. Cyan, er den gjenkjent kanskje? Åh, det er favorittfargen min. Altid like fint. Og så skal jeg bare... Skal vi se... H2. Det er altså en underskrift på et litt lavere nivå. Over 2. Og så skal jeg en til her nede. Jeg kommer til å holde på 5 minutter til, og så er jeg ferdig. Fordi at det er mye viktigere at dere leker enn at dere sitter og ser på meg. Så her er en overskrift H1 der oppe, som er fin og flott i cyan. Og så har vi H2 her nede, som jeg selvfølgelig skal ha i pink. Eller noe. Eller kanskje heller vil ha background color til å være red. Det holder kanskje det. Sånn. Og nå kommer da den vanskelige biten. Hvordan
skal jeg klare å få, hvis jeg ønsker at den her andre H2-overskriften min, den skal ikke ha rød farge likevel, den skal ha en annen farge. Nå har jeg nettopp sagt at alle H2 skal være rød bak. Så jeg skal faktisk legge inn enda en sånn her H2, litt lenger nede her. Så nå har vi tre stykk. Og så er jeg så sær at jeg vil at den i midten der skal ha blå bakgrunn. Hvordan gjør man det? Nei, da må du gå inn og fortelle litt mer i HTML-koden din. Så du kan faktisk gi en ID til en av de her. Så den kaller jeg ID aller viktigst, for eksempel. Der, hvis du bruker ID, så er den unik. Den kan bare brukes ett sted, skjønner dere? Så derfor så sier jeg aller viktigst. Og legg merke til at jeg sier ikke at den skal være blå. Jeg bare sier at jeg gir den et meningsfullt navn. Så det der er den aller viktigste overskriften på siden min. Og den aller viktigste, den vil jeg ha en annen bakgrunnsfarge. Så da går jeg opp her. Fortsatt så er det element H2 jeg skal ha. Men for å velge ut den spesifikke som hadde den ID-en, så kommer den flotte hashtaggen, som vi bruker til helt andre ting andre steder. Og så velger vi ut den ID-en. Og så sier vi at den da skal ha background. Nei, det orker vi ikke skrive. Hva var det vi skulle ha? Blå. Så sånn kan du gå inn og fortelle hvordan et spesifikt element skal se ut. Men legg merke til, jeg sier ikke blå her. Jeg forteller meningen til den her. For det kan godt tenkes at en annen synes at det som er viktig, det skal ha gul bakgrunnsfarge. Hva hvis det er sånn at du vil ha en hel gruppe av ting som skal se annerledes ut? Jo, da har du noe som heter klasse. Så hvis jeg vil at, skal jeg legge til en til da, her nede, sånn, og så skal vi krympe litt. Hvis jeg vil at de to siste skal ha gul som bakgrunnsfarge, da kunne jeg selvfølgelig gitt de hver sin ID, men siden jeg vil at de to skal faktisk behandles likt, så er det dumt å bruke ID. Da har vi et begrep som heter klasse. Så alle elementer som skal være like, så kan du si class. Og de her er ikke aller viktigst, men de er kanskje viktige. Og for å få de der til å slå inn, altså hvis jeg bare skriver det der nede, så skjer det selvfølgelig ingenting. Da blir det helt likt ut, fordi at jeg har ikke laget noen regler i stilarket mitt her oppe. Så jeg går opp igjen. Jeg tar og kopierer den der for den aller viktigste. Og for å velge ut en klasse, så bruker vi ikke firkantast. Vi bruker punktum. Punktum, og så navnet på klassen. Og det var viktig, var det ikke det? Og de som er viktige, de skulle ha yellow som bakgrunnsfarge. Ta-ta. Og det her er det dere skal kunne. Dere skal altså kunne de viktigste elementene som brukes i HTML. Altså dere må klare å sette inn et bilde, lage en tabell, lage en liste, lage et avsnitt, lage overskrifter. Det er maks en times arbeid. Dere må skjønne hvordan dere styrer hvordan det vises. Altså dere må skjønne sånn som det her. Det her bør ikke være svart magi for dere. Først så kommer det altså en, kommer det en selektor som forteller hvilke element gjelder denne regelsettet for. Og så kommer det en parentes som forteller at vi skal gjelde for hele den gruppa. Og så kommer det ei og ei linje som er en deklarasjon av hva som skal gjelde. Enkelt og greit.
Og inni her så kan du dytte inn mye rart. Så den her H1, den kunne for eksempel hatt padding på 100 piksler. Masse luft rundt. Da ser det jo ikke så veldig fint ut, men den fikk jo masse padding rundt det her cyan-greiene mine. Og det her er det dere skal kunne. HTML, mest brukte elementene, og hvordan vi styrer utseendet. Det tar, altså å lære seg CSS ordentlig, det tar sikkert lang tid, men å lære grunnleggende, og skjønne hvordan det fungerer, det er lett. Og det som jeg også i tillegg krever av dere, at dere skal skjønne det her konseptet med ID og klasse. Og så en siste ting. Hvis et element har både klasse og ID, så vil ID-en overstyre. Ikke sant? Og det skjønner dere litt her at H2, alle H2, de har bakgrunnsfarge rød, men alle H2 som har en ID, altså den ene som har en ID aller viktigst, den bytter vi til bakgrunnsfarge blå, og de som har klasse viktig, de tar vi til bakgrunnsfarge yellow. Så det blir mer og mer spesifikt. Vi burde kanskje, for å gjort det tydelig, så burde det komme til den der rekkefølgen. Så det første gjelder alle. Alle H2 ser sånn ut. De er røde. Alle H2 som har klasse viktig, da bytter vi bakgrunnsfargen til gul. Til gul. Ikke til gul. Og den ene aller viktigste, så bytter vi til blå. Og det er det her som altså er et sånt hierarki med spesifisitet. Den angivelsen som er mest spesifikk vinner. Og ID-en, som det bare er en av, den er alltid mest spesifikk. Og da er jeg ferdig. Da har jeg prøvd å få dere til å skjønne at vi skiller mellom innhold og presentasjon. Og der er vi steinharde. Vi godtar ingen slurv på den opplegg 4 på det der. Og så er det veldig kjekt hvis dere prøver å gjøre det selv, og ikke bare tar noe som en nabomann har laget. Vi skal liksom prøve å lære litt grann her. Men å spørre oss, og plage oss, og ja, det er veldig, veldig bra. For det, av og til så er det ikke så logisk. Det skal, altså oppgave 4 er litt grann å strekke seg etter. Ja, bla bla bla. Takk for i dag.